Lean, hva er det? Det er jo egentlig systematisk, kontinuerlig forbedring. Sunt bondevett satt i system, det å hele tiden søke etter en forbedring, omtrent som en idrettsutøver hele tiden jobber med å bli bedre, så kan du jobbe med å bli bedre i de prosesser som du jobber med, enten det er å bli mer effektiv i forhold til sin produksjon, mer effektiv på å få flyt i systemet, redusere alle former for svinn. Svinn i svinneproduksjon. Svinn er noe du skal gå sport i å jobbe med for å få ned når du jobber med lim. Jeg prøvde å eksemplifisere noen typer svinn som kan være typiske for det vi driver med som driver med gris. Da er det det som er klassifisert som overproduksjon. Det er det samme som hvis du produserer noe over konsesjon, så er det et svinn. Du får bøter og det blir veldig dårlig butikk. Annen type svinn er transport. Hvis du har unødvendig lang og mye transport, hvis du har et flislager langt unna grisehuset ditt, hvis du hele tiden må hente små porsjoner med flis, hvis du går nederst på jordet for å hente rundballer, alt dette her, det er i prinsippet svinn. Du må legge det bedre til rette. Annen type svinn, som nok mange vil kjenne seg alltid, det er venting. Det som venter på en eller annen survikkel som står i mobiltelefon, eller at du selv tar telefonen når du driver med andre viktige oppgaver, det er i prinsippet svinn. Samme som venter på en PC som starter, at du må stå og se på operasjoner som skjer uten at du selv bidrar med noe. Så se på at når maskiner fyller fôr for eksempel, det er svinn. Overforedling. Hvis du vasker for mye og for nøye, så er det svinn, for det har ingen verdi. Lager. Hvis du ikke har kontroll på lageret ditt, så at du må stadig ha katastrofe hasteordre på kraftfôr, så er det svinn. Koster det 1000-2000 kroner per gang. Tillegg, så hvis du har for mye vare på lager, så kan du gå ut på dato, du kan få mygget fôr. Det er en kapitalkostnad hvis du har alt for mye på lager. Feil. Denne her kjenner vi jo godt til, og vi måler den jo. Vi måler jo dødelighet og syke dyr, alvarmer, havari på gjørseltrekk, og så videre. Det er ting som skjer på grunn av feil. Bevegelse. Alle har fløget hit og dit, intervall for å hente verktøy når det skjer ting. Det blir mye unødvendig bevegelse i stedet for å ha verktøy på plassen, eller ha med deg i skikkelig verktøykasse når du skal til å gjøre noe. Kanskje henge opp det verktøy som du vet ofte vil trenge på de arbeidsplasser hvor du har ting som stadig skjer. Det å gå tomhent, og ikke minst dyreflyt, sånn at du får flyt i all bevegelse og få dyra lett ut på dyrebil, alt dette er det utrolig viktig. Siste punktet på svinn, som ofte er lett å glemme, er det med utnyttet kompetanse. Du må slippe til andre som har kompetanse, altså det er ikke bare rådgivere, men det er også avløseren som har ideer om hvordan ting skal gjøres. Det kan være deg selv som har gått på kurs, og så reser du hjem opp og la være å bruke det du har fått til deg av kompetanse. Så det heter ikke å bruke kompetansen for det den har vært, ikke la den sitte ubrukt. Jeg skal vise systemet som vi bruker for veiing av griser. Det er et ganske enkelt, transportabelt system. Skal vi strø på litt flis oppå vekta, det er et triks, da er det lettere å få grisen oppå. Setter på en sperregrind her. Bare bruker spaltehula og innredningen som fester, sånn, sitter den. Det som er viktig er at denne her er gjennomsiktig. Hvis du setter inn en hel plate her, så vil grisen stoppe opp og bli mye vanskeligere å få opp på vekta. Derfor bruker vi en grind her. Nå skal jeg hente en gris og vise hvordan vi gjør det her. Da har jeg også sprayfarver her, så jeg kan merke om det er lett tilgjengelig. Jeg har det også i kjederesten, men det har jeg her i tilfelle det går tom. Så. Nei, den er alt for liten i forhold til utslakting. Du ser den går veldig lett oppå. Den veier 55 kilo, 54. Det er lite stress og lite styr med grisen. Og når jeg har vekta, så skriver jeg det bare oppå ryggen sånn.
bruker vi blå farve på de som skal slaktes ut. Grønn farve på de som må vente. Veggen her så har vi jo hengt opp når vi driver spesielt med kastrering og merking av gris, så er det godt å ha litt ekstra utstyr og sette fra seg ting på. Det bordet bare tar vi med oss, og så setter vi det ned på bingefillet der vi har brukt for det. Og da er det stødig, og vi har en liten ramme rundt så det ikke detter ned kulepenner og merkestifter og andre ting. Vi bruker det både når vi kastrerer, og når vi merker, og når vi veier gris, så har vi med oss dette. Kraftforskilo, Tota kraftforskilo, her står på vegaceller. Dette et display inne i gangen, som viser hvor mye kilo det på de forskjellige siloene. Det står å alternere mellom A og B, som A er slakkerissiloen og B er smågrissiloen. Dette setter vi opprinnelig inn for å greie å følge et forforbruk. Men det har vært vær så viktig for å styre bestilling til kraftfôr og utnytte lasset at du kan lese hvor mye det på det i siloen, og så må du supplere med det andre, de to-tre forslagene du har ved siden av. Men det er jo slakkerisfôret det går mest av, som stort sett styrer tid du må fylle opp, og da kan du følge den i hvert fall hele tiden, så den ikke går tom. Det har vært utrolig behagelig. Her har vi satt opp rett og slett sykkel, flaskehøllere til sykkel, som vi har skrudd på. Så vi har sprayboks i, for vi merker purken. Når hun er ferdig med å bedekke nå, så får denne en strek over ryggen. Da ser vi at hun har fått ei-dose. Og da har vi merkespray innenfor rekkevidde. Her har vi magnetlist, enkelt og greit kjøpt på Biltema for en slik og ingenting. Det ryker med noen grisunger underveks, da trenger du saks for å klippe tur øremerka. Her henger det et par sakser. Det henger to fastnøkler, en nummer 8 og en nummer 10. Tiernøkkelen blir brukt til å justere opp på volumboksa. Og åtternøkkelen blir brukt til noen setskruver på innredningen. Så altså det er greit å finne dem på samme stand hver gang og slippe å lete etter nøkler til dette, for at det blir brukt jevnlig. Så har vi verktøykassa som hører grishuset til, som det er pipesett, det er noen mer fastnøkler, det er litt skruer og mutterer og stell åt innredningen, så du slipper å flyge ut i verste for å hente verktøy du trenger i grishuset. Dette verktøyet her skal ikke ut, det hører grishuset til. Tenk til at det skal inneholde så mye, men du skal inneholde det du trenger i det som du vet du trenger. Det er noen ting i det, vannpumpetong, og det et pipesett og et fastnøkkelsett. Men det trenger ikke henge på magnetlista, for du bruker det ikke så veldig ofte, men du jevnlig har du bruk for noen verktøy.